Det jo ikke bare opera som foregår nede I operahuset, det heter jo Den Norske Opera og Ballett, og sjefen for Nasjonalballetten deg, Ingrid Lonsen. Velkommen. Tusen takk, det veldig stas å være her. Ja, veldig hyggelig å ha deg her. Du, dette en kveld I operans tegn. Hvor morsomt det? Jeg synes jo det artig, for meg jo hver kveld en kveld I operans tegn, så det jo sånn sett veldig hjemmekoselig. Og trivelig at operan litt her også, på Chateauneuf. Ja, så bra. Du, det skjer jo mye spennende nede I operahuset, og vi skal straks se en smakbit av det på scenen. Hva det vi skal se for noe? Nå skal vi se noen ting av det som foregår på operan, og det jo, operan om ikke for alt, så det for alle. Og vi har sluppet en gjeng med helt fantastiske b-boys inn hos oss, de heter King Wings Crew, og det har slått gnista mellom nasjonalballetten og dem, og nå skal vi få se et utdrag fra King Wings Crew versus nasjonalballetten, som vi spilt I sommer, som vi har tatt opp spesielt for denne anledningen, for å få vis til dere I dag. Oi, det her blir spennende. Først må jeg bare si at det ett minutt igjen å stemme, men nå altså, her dansere fra nasjonalballetten og dansegruppa King Wings. Vær så god.
fantastisk dans der fra dansegruppa Kingwings og Nasjonalballetten.